i utgangen av den siste svingen. Thor Skjermelden under press av nummer 13 Tytin. Lenger ut kommer nummer 10 Philip Lyn. Mellom hester har vi nummer 1 Myreng Brage. Det er nummer 13 Tytin som er oppe på siden av nummer 2 Skjermelden som forsvarer seg. Thor Skjermelden har fortsatt et grep. Thor Skjermelden som kommer til Philip Lyn. Nærmere og nærmere og nærmere. Skjermelden foran Philip Lyn og nummer 13 Tytin.